veldig bra arbeidsmiljø, kollegaer, at jeg har en plass å gå til på jobben. Det er det viktigste. Det som er viktig for Lundra, det er at vi klarer å lage arbeidsplasser som passer for den enkelte. Sånn at den gjennom å mestre ting kan utvikle seg videre til å ta nye steg, for eksempel ut imot et ordinært arbeid eller skole. Ja, og de som jobber, de ansatte, de er også veldig greie å ha med å gjøre. Så det er en fin plass å jobbe på. Lundra, det betyr veldig mye for meg, både på fritid og arbeidsvirksomhet. Ja, hovedoppgaven til Lundra, det er egentlig å få folk i jobb og aktivitet. Og ikke minst det å bygge selvtillit og arbeidskompetanse. Det betyr veldig mye. Jeg lærer noe nytt hver dag jeg gjør. Og det betyr nesten alt. Lundra betyr mye for meg. Jeg blir veldig glad i Lundra. Det går ikke mange dagene før når det begynner å være her, at jeg får et ganske sterkt forhold til det. For det er så greit og så enkelt å komme i kontakt med menneskene som er her, og jeg er stortrives for det.